Arbeiderpartiet vil hindre etablering av nye friskoler og foreslår langt strengere regler. Det blir i praksis et forbud, mener kunnskapsministeren. Og Tina Bru, stortingsrepresentant fra Høyre, vil gjøre debattene på Stortinget mer interessante. Skal det bli like spennende som Politisk kvarter nå? God morgen, du hører eller ser på Politisk kvarter som nå er i gang igjen med direktesendinger etter sommeren. Første tema er altså friskoler. Martin Henriksen, skolepolitisk talsperson for Arbeiderpartiet. AP vil altså stramme inn. Hvem er det det vil slutte å gi statsstøtte til nå? Vi er fortsatt for at man skal kunne ha privatskoler i Norge som et supplement til den offentlige skolen, for eksempel religiøse eller pedagogiske alternativer, sånn som vi hadde i Norge i mange år. Men det vi er bekymret for, det er særlig to ting. Det ene er at vi ser en veldig klar økning i antallet elever på privatskoler under Høyre-regjeringen. Det har økt antallet elever i private grunnskoler, økt med nesten 40% under Erna Solberg. Og det er fordi, altså den andre bekymringen er at det her er skoler som ofte konkurrerer helt direkte med det offentlige skoletilbudet etter at dagens regjeringsparti har endret privatskoleloven i 2015. Det er såkalt profilskoler blant annet, som i praksis er helt lik den offentlige skolen og ikke lenger er et supplement, men en konkurrent til den offentlige skolen. Og så tilbake til spørsmålet mitt. Ja. Hvem er det vil slutte og gi statsstøtte til? Vi vil endre godkjenningsgrunnlaget i privatskoleloven, sånn at man ikke skal bare kunne være en profilskole eller ha et tilbud som er helt likt den offentlige skolen om å starte privatskole, men at det må være for eksempel religiøse og pedagogiske alternativer. Og det er da nye etableringer. Det er ikke tilbakevirkende kraft. Vi kommer ikke til å gå inn på dagens privatskole og stenge dem ned. Men vi gir en veldig klar beskjed om at vi vil satse på den offentlige fellesskolen der de fleste elevene går, gjøre den best mulig, og så ha privatskoler som et supplement, ikke en konkurrent til den offentlige fellesskolen, for det er med å svekke fellesskolen på sikt. Så ingen nye idrettsungdomsskoler, for eksempel, hvis det får det som det vil? Nei, det er den type privatskoler som vi mener er en direkte konkurrent med det offentlige tilbudet, og som også ofte opprettes mot kommunen sin vilje. For vi mener jo at kommunene må ha større mulighet til å si nei, større mulighet til å styre skolestrukturen i sin egen kommune. Når vi ser at det har vært veldig mange privatskoler de siste årene som er startet mot kommunen sin vilje, så mener vi det er negativt for kommunen sin mulighet til å satse på den offentlige fellesskolen, for eksempel. Kunnskapsminister Jan Tore Sanner fra Høyre, hva blir konsekvensen av Arbeiderpartiet sitt forslag? Det Arbeiderpartiet nå foreslår, det mener jeg er oppsiktsvekkende radikalt. Vi må ikke glemme at det kun er 3,7% av elevene som går i en friskole på grunnskolenivå. Innenfor videregående skole så er det noen fler. Men det har vært en stor øke, forteller Martin Henriksen her. Ja, men det er fortsatt 3,7%, og under de rødgrønne så var det en vekst på 20%. Jeg er enig med Martin Henriksen i at vårt hovedoppdrag, det er å sørge for en god offentlig skole for alle. Det Arbeiderpartiet nå foreslår, det er for eksempel at Havbruksakademiet på Brønnøysund på Sør-Helgeland, som har 30 elever, tar 2500 kroner i semesteravgift, ikke skal kunne drive. Det er et eksempel på det som kalles for en profilskole, hvor oppdrettsnæringen samarbeider med skolen og lager et godt, nytt tilbud for elevene. Hvorfor, Martin Henriksen, hvorfor vil du ikke ha en skole for havbruksnæringen? Altså, vi skal ikke stenge ned noen skoler, men det snakker om her, det er jo at det startes veldig mange skoler som er nesten prikk lik det offentlige tilbudet og ofte utkonkurrerer det. Det er altså sånn at... Men en skole for havbruksnæringen er vel ikke prikk lik en offentlig skole? Nei, vi har sjømatlinje, vi har den type tilbud innenfor det offentlige i dag, og vi i Arbeiderpartiet har jo tatt ordet for, men blitt nedstemt av blant annet Høyre i Stortinget, om at vi ønsker mer innovasjon og nytenking i den offentlige skolen. Jeg mener det er for litt erklæring og si at innovasjon, nyskaping, nye tilbud kun kan komme som resultat av private løsninger. Og det er ikke riktig... Men Henriksen, hvordan kan du dokumentere at etableringen av private skoler faktisk går ut over den offentlige skolen? Ja, det har vi fått mange eksempler på, senest i NRK sin sak i forrige uke, der det eksempelet er Porsgrunn, for eksempel. Der startes det nå
to nye private skoler mot kommunen sin vilje. Der sier ordføreren at det de ønsker å bruke midlene på, det var blant annet å satse på å få iPad til alle elever i skolen og skolemat. Det får de mye mindre mulighet til når det opprettes privatskoler mot deres vilje, fordi at dette er altså penger som i realiteten tas fra det offentlige budsjettet, fra den offentlige fellesskolen. Og den utviklingen der, og når vi ser den økningen som har vært under Høyre-regjeringen, så mener vi det er negativt for den offentlige fellesskolen på sikt. Og jeg sier ikke Sanne, at det er alarmerende situasjonen nå, men det blir det på sikt. Hvorfor tvinger du kommunene til å etablere private skoler når de selv sier det går ut over de offentlige skolene? Martin Henriksen sauser sammen veldig mye. For det første så har kommunene fått vesentlig bedre økonomi under de siste årene med borgerlig regjering. Og det som skjer i Porsgrunn, der kan jo politikerne i Porsgrunn prioritere den kommunale skolen, og det vil jeg oppfordre dem til å gjøre. Så ligger det, så vidt jeg har forstått, også noen saker til behandling i Utdanningsdirektoratet, og de kan jeg selvsagt ikke kommentere. Men Henriksen, det, nå sier jo Sanner her at Porsgrunn bare kan prioritere den offentlige skolen hvis de ønsker det. Ja, det er jo sånn det høres ut på Høyre-regjeringen, at det er ikke noe problem bare å prioritere de kommunale budsjettene, men både med trang kommuneøkonomi og penger flyttes fra det offentlige til privatskoler, så får man ofte en utfordring. Og jeg synes det er veldig forstemmende å høre på kunnskapsministeren nedprioritere lokaldemokratiet. Når nesten en av fire nye privatskoler er opprettet mot kommunens vilje, så mener jeg at kunnskapsministeren og Høyre-regjeringen må legge noen av festtalene sine om lokaldemokrati i skuffa. Jeg skjønner ikke hvorfor det skal være sånn, at det heller skal være opp til en byråkrat på et kontor i Oslo eller en statsråd i kunnskapsdepartementet å bestemme skoletilbudet i en kommune, men at det avgjøres av lokalpolitikere og folket der gjennom valg. Okay, sånn. Nå hopper Martin Henriksen over det aller viktigste, nemlig elevene og foreldrene. Det kommer ikke en friskole, en steinerskole, Montessori-skole eller en kristen friskole fordi at en byråkrat i Oslo ønsker det. Det er fordi at elevene og foreldrene ønsker å ha et annet valg. Ofte fordi at Arbeiderpartiet eller Senterpartiet har lagt ned grendeskolen, så vil det være slik at mange lokalt ønsker å opprette en friskole. Og da er det slik at man har ikke en rett til å få etablert en skole. Hvis det er slik at lokalpolitikerne kan dokumentere at dette går utover det offentlige tilbudet, så er terskelen veldig høy for å få godkjenning. Men det er ikke dette litt vanskelig å dokumentere da? At det går, nei, kan du garantere at det ikke går utover det? Nei, jeg tror man skal være veldig forsiktig med å gi garantier, men her foretas det grundige vurderinger i Utdanningsdirektoratet. Og hvis det er slik at man kan dokumentere at dette går utover tilbudet til de andre elevene, så er terskelen veldig høy. Stoler ikke du på de grundige vurderingene som Jan Tore Sanner gjør i hvert enkelt tilfelle? Det er vel Utdanningsdirektoratet forhåpentligvis som gjør de vurderingene, og så går noen saker til departementet. Men jeg synes det er utfordring at man overkjører lokaldemokratiet, også den, skal vi si, beskjeden innbyggere har gitt gjennom valg. Det er åpenbart viktig at vi har mulighet for foreldre til å velge et annet alternativ, og det hadde vi i Norge også frem til 2015, da denne regjeringen endret privatskoleloven. Men etter det har det vært en vekst i antall elever i private skoler, og det er ikke bare snille steinerskoler eller religiøse alternativ, det er altså noen få eiere som står bak opprettelsen av veldig mange av de private skolene som har kommet i det siste i Norge. Og det er ikke bare et type foreldreinitiativ. Og det er utvikling som vi advarer mot. Det er ikke en alarmerende situasjon i dag, for Jan Tore Sanner er helt rett i at det er en relativt liten andel i prosent. Men det er alarmerende utvikling som på sikt betyr undergraving av den offentlige fellesskolen. I så fall ville det også vært alarmerende under den rødgrønne regjeringen, hvor du hadde en vekst på 20%. Men så veksten er tre ganger så høy nå, Jan Tore Sanner. Hvis du la meg få lov til å fullføre én setning, det er fortsatt bare 3,7% av elevene som går i en friskole. Og når man da sier at kommunen skal ha vetorett mot nye friskoler, ja, så betyr det at hvis foreldrene ønsker å velge en steinerskole, Montessori-skole eller kristen friskole, så kan altså Arbeiderpartipolitikerne i kommunen si nei. Jeg mener vi må lytte til foreldrene, vi må lytte til elevene, og så må vi sørge for at hvis dette går ut over... Og litt mindre til kommunepolitikerne. Ja, hvis de ikke kan dokumentere at dette rammer det offentlige tilbudet, så er terskelen veldig, veldig høy. Men for meg så er det viktig at vi sørger for en god offentlig skole for alle elevene. Det er grunnen til at vi satser på lærerne. Det er grunnen til at vi satser på tidlig innsats. Men det må være rom for alternativer. Ok, fikk du faktisk siste ord, Jan Tore Sanner. Takk for at du kom i studio her på Marienlyst, og takk også til det Martin Henriksen som var med oss fra studio i Tromsø.